Velkommen. Vi har nå fått en introduksjon til if-tester. Vi så i det første eksempelet hvordan vi kunne se om noe var større enn eller mindre enn en verdi. Det finnes flere tester, og måten vi gjør disse på er ved å bruke ulike operatorer. Og vi skal se litt nærmere på hvilke operatorer vi kan bruke i en if-test. Vi tenker oss at vi har to variabler, variabelen A, som er heltall, og vi har variabelen B, som også er heltall. Og det vi skal gjøre nå er å sjekke disse to verdiene opp mot hverandre. Vi skriver kommandoen for if. Og så har vi en parentes. Inni her så har vi det som kalles for betingelsen. Det er her vi foretar selve testen. Hvis vi skal sjekke om A er større enn B, så skriver vi det på denne måten her. Så dette her er kommandoen for A er større enn B. Hvis vi skal sjekke om A er mindre enn B, så skriver vi det slik. A er mindre enn B. Vi kan også sjekke om A er lik B. Og da må vi gjøre det med å bruke to er likestegn. Så to er likestegn, det er operatoren for om A er lik B. Altså, A er lik B. Vi kan også sjekke om A er ulik B, og da skriver vi utropstegn er lik. Det betyr ulik eller ikke lik. A er ulik B. Vi har også større enn og lik og mindre enn og lik. Så hvis A er større enn eller lik B, så skriver vi det på denne måten her. A er større eller lik B. Tilsvarende kan vi sjekke om A er mindre eller lik B på denne måten her. A er mindre eller lik B. Dette er de vanligste operatorene som vi bruker i betingelser. Det er kun ekte større enn og ekte mindre enn som brukes slik, ellers så må vi passe på at det er to er likestegn, utropstegn er lik, større enn eller lik, mindre enn eller lik.